alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny Du forklarlig video her på kanalen. Jeg vet det er mange som har savnet det, og nå tenker jeg å være 100% tilbake. Grunnen til at det har generelt blitt litt mindre videoer den siste tiden, er rett og slett fordi jeg jobber med et enormt stort prosjekt, som dere kanskje vet, som veldig, veldig snart lanseres, så det er grunnen til at det har blitt litt mindre videoer, for det tar veldig mye tid, men dere kommer til å elske det, så det er verdt det. Men nå, fra mandag, så er jeg all back, så jeg håper dere gleder dere til det. Noe av det skummeleste jeg definitivt vet er psykiatriske nedlagte sykehus. Det sitter ofte så uendelig mye forferdelig historie i veggene, for som oftest er det ikke gode skjebner som har utspilt seg der. En av de verste skrekkfilmene jeg blant annet har sett er fra et nedlagt sykehus hvor det skjer så jækla mye grusomme greier. Og det som er skummelt er at de historiene jeg skal lese opp for dere i dag, som er fra sykehus, er veldig like de som skjedde i skrekkfilmen, bare at disse er da sanne. Og jeg har altså da bestemt meg for at om jeg når 80.000 abonnenter, som faktisk ikke er så lenge til, når jeg når 80.000 abonnenter, så skal jeg dra til et av de psykiatriske sykehusene jeg prater om i dagens video. Hvilket sykehus det er, for dere vite i slutten av videoen. Men om jeg når 80.000 innen 1. juni 2020, så skal jeg faktisk dra dit med to andre youtubere. Så det du da må gjøre er å klikke på den røde abonner-knappen nedenfor. Det er helt, helt gratis. Og da skal jeg også ta turen til et av de mest hjemsøkte stedene jeg vet om. Så da vet dere hva dere må gjøre. 80.000 innen 1. juni. Så uten å si så veldig mye mer, så tenker jeg vi kan hoppe inn i historiene og fortelle litt om sykehusene, fordi fy fader så skumle de faktisk er. Først ut heter Mental Torture, og kalles Fairfield Hills State Hospital. I Newtown, Connecticut, ble dette sykehuset åpnet i 1931, og det var et sykehus som skulle ta til seg pasienter fra andre overfylte sykehus rundt om. På dette stedet fant du 16 ulike bygninger, med 4000 pasienter i hvert eneste bygg. Så det sier litt om hvor stort det faktisk var. Og på utsiden så Fairfield Hospital ut som et charmerende, et godt sted å være da, for pasienter. Men det var jo rake motsetningen av hva man ble. Dette var et forferdelig sted for de mentalt syke pasientene som var der. Og det ble begått så grusomme handlinger fra legenes side. Blant annet en av metodene som ble brukt på pasientene var at de ble lagt i et badekar med kokende vann, og så ble det lagt sånn duk overalt, så det ikke kom seg opp, og så ble det lagt i et helt mørkt rom, uten annen stimuli fra andre mennesker, og der måtte de bli liggende i flere timer. Kokende vann. Andre ble lagt i isbitbad i flere timer, og de andre metodene er så grusomme at jeg faktisk ikke vil ta det opp her på YouTube, fordi at jeg ble kvalm da jeg leste om det. Da sykehuset endelig stengte i 1995, så startet veldig mystiske ting å skje. Historier begynte å spre seg rundt om i byen, om den paranormale aktiviteten som satte i gang. Blant annet er sykehuset kjent for en ung jenteånd som går hjem på sykehuset, som har blitt så kjent at til og med MTV laget en serie som de kalte for Fear, som var en sånn spøkelseserie, hvor denne jenta fra dette sykehuset er på en måte hovedfigur. Denne unge jenteskikkelsen kler seg alltid i hvitt, og har på en måte en sånn glødende greie bak seg. Og spøkelset er kjent for å sitte og titte ned på deg fra et spesifikt vindu i sykehuset. Noe som også er veldig creepy er de utallige undergangene og tunnelene du finner under sykehusene, for som sagt, det var 16 ulike bygg, så for at pasientene og legene og sånn skulle liksom komme seg fra bygg til bygg, så var det under der de måtte gå. Og der kan det jo ha skjedd rimelig mye greier bak lukkede dører, for å si det sånn. Så til den dag i dag på nattestid kan du fremdeles høre forferdelige hyl fra pasienter da, eller åndene som er igjen etter pasientene. Og skrik er noe dette sykehuset er veldig, veldig kjent for. Det er så mye aktivitet og skrik og hyl fra steder det ikke er noen. Og det har skjedd så mye paranormal aktivitet. Det blir kastet rundt møbler, sykesenger, alt fra ukjente krefter. Så det ble så ille at myndighetene måtte stenge ned sykehuset fullstendig, så ingen fikk lov til å gå inn etter sykehuset.
sykehuset skjøtta ned. Og beveger du deg i det hele tatt i nærheten av dette sykehuset, så vil du få en saftig bot på $100,000, som er nærmere en million. Og du må tilbringe natten i fengsel. Det sier litt om hvor ille det faktisk er der, og kanskje myndighetene er litt redd for at det skal komme ut hvor ille det faktisk er. Neste sykehus ut kalles for The Manson Retreat, og ble bygget i 1858. Dette var på en måte et slags sykehus kombinert med fengsel, for det var på en måte ofte kriminelle, mentalt gale mennesker som ble sendt til dette sykehuset. Og både bygningen og tomten er ekstremt gammel, så det sier seg selv at det sitter mye historie der fra før, og det skulle komme enda mer forferdelig historie hit. På grunn av hvordan pasientene ble behandlet her, så er det heller ikke rart at det virkelig går igjen under der til den dag i dag. Her ble blant annet pasientene låst inn i bur og ble behandlet som dyr. Den ble låst inn uten lys, fikk ingen mat, fikk ikke gå på do. Det var helt syke tilstander. Man måtte sitte der i uendelig med tid, og ofte helt til de døde. Fordi de ofte ble glemt bort. Legene og sykepleierne glemte at de var der, så det endte opp med død. Selv da sykehuset fremdeles var i bruk, så startet den paranormale aktiviteten å skje, ettersom det var så utrolig mange som døde på dette sykehuset. Så det startet med skrik, skremmende latter, stemmer rundt om i bygningen, i rom det ikke var noen i etasjer som var lukket og låst vekk. Rett og slett fra steder det ikke fantes pasienter, men som det nå var ånder i. I 1950 rommet dette sykehuset opp til 2600 pasienter, og dette var 10 ganger mer enn sykehusets kapasitet. Og da sier det jo seg selv at de hadde jo ikke kontroll på noen av pasientene som var der, så de ble jo sykere av å være på dette sykehuset, og det var flere som begikk selvmord på dette sykehuset. Mange som døde fordi at det var så forferdelig behandling. De ble som sagt låst inn i bur. Altså det var tortur å være på dette sykehuset. Og det er et sykehus, det er de som skal ta vare på det. Dette sykehuset var faktisk i bruk så sent som i 1980, og 1980-tallet er jo ikke lenge siden, egentlig. Og selv seriemorderen Charles Manson var på dette sykehuset i en midlertidig periode. Som sagt, så døde enormt mange ved dette sykehuset, så mange at de ved sykehuset bare bestemte seg for å lage en stor massegrav, hvor de kastet alle likene. Og denne massegraven er jo under sykehuset fremdeles til den dag i dag. Om du drar til dette sykehuset, så kan du høre så skremmende stemmer. Du kan høre tydelige beskjeder, fordi at nærværet er så sterkt. Og også de ansatte som jobbet ved dette sykehuset en gang i tiden, de går fremdeles igjen. Ofte kan man også se skikkelsene av gjenferdene til pasientene og de ansatte komme nedover gangen på nattestid og forsvinne inn i veggene. Og det var også en sykepleier som hadde ansvaret for en pasient, og denne pasienten begikk selvmord under hennes vakt. Og det hevdes at denne mannen, ånden til denne mannen, aldri forlot sykepleieren sin side, så uansett hvor hun gikk eller prøvde å flykte eller sånne ting, så var fremdeles det hjemsøkte nærværet rundt hun til den dagen hun ble funnet død nederst i sykehusets trapp. Og da hun heller ikke lenger kunne forlate sykehuset. Det høres ut som en skrekkfilm jeg har sett, hvor det er sånn, alle de som døde ved det sykehuset kom seg på en måte aldri vekk. De var på en måte, ble væren igjen i sykehusets vegger, holdt jeg på å si. Og det samme skjedde i skrekkfilmen jeg så, bare at når det var spøkelsesjegerne som bevegde seg inn i sykehuset, så kunne heller aldri de forlate dette stedet igjen. Neste historie ut er fra et hjemsøkt sykehus. Faktisk er en som forteller en historie her. En mann som var ny sykepleier, så jeg tenkte å lese opp denne historien for dere nå. Jeg var en ny sykepleier på sykehuset vårt, og hadde bare jobbet der et par måneder. Jeg hadde brakt en pasient av meg som skulle utføre en kirurgi for endoskopi, og de ringte tilbake til meg og ta opp familien hennes, fordi hun bare snakket italiensk og ikke godt nok engelsk. Og de trengte samtykke av familien før prosedyren ble utført. Etter å ha hentet familien til pasienten, gikk jeg forbi venterommet for å ta tur ned i gangene til heisene. Jeg gikk ned i gangene, som var helt tomme for å ikke møte så mange pasienter og leger. Dette var da i undergangene til sykehuset for å komme seg til andre deler av sykehuset. Denne gangen og delen av sykehuset hadde ligget stengt i mange år, og rommene der nede var bare tomme og fulle av ødelagt utstyr og senger og dritt. Da jeg nådde den gamle sykepleierstasjonen i T-krysset mellom barnegangen i gangen som går til heisene, så jeg en liten jente. Hun hadde stor hestehale, hadde på seg brun kjole, hvite sko og holdt en bamse i hånda. Jeg trodde kanskje hun var et familiemedlem av en pasient som hadde gått bort fra venteværelset fra dagskirurgien. Så jeg sa, hei lille jente, hva gjør du?
Du trenger ikke å være der borte. Bli med meg opp igjen til sykehuset. Jeg skulle gå for å ta henne i hånden da hun forsvant. Da jeg var ca. 15 meter fra henne. Hvert hår på kroppen min sto rett opp, og jeg snudde meg rundt og løp så fort som jeg aldri hadde gjort før fra stedet. Jeg spurte til den heisen jeg egentlig skulle ta, slo knappen, og det virket som jeg sto der i en evighet før heisen kom til gulvet. Da den endelig kom der, tok jeg heisen opp og spurtet ut, da en av de eldre sykepleierne så på meg og spurte, herregud, hva galt med deg? Jeg husker at jeg bablet som en idiot ettersom jeg var så redd, og jeg prøvde å fortelle dem hva som hadde skjedd. Etter å ha hørt på meg et øyeblikk eller to, sa sykepleieren, du så den lille spøkelsesjenta. Du, hun har vært her i mange år. Og jeg husker jeg bare klarte å si, vel takk for at du ikke har fortalt meg om dette før. For tilsynelatende har denne lille spøkelsesjenta blitt sett her i flere år. Ikke bare av sykepleierne, men fra pasientrommene. Det sies at denne lille spøkelsesjenta vandrer rundt om nettene og titter inn gjennom gardinene inn på pasientrommene. Min kone jobbet i 7. etasje på det samme sykehuset som jeg jobber. Og hun sa at en gang på nettene begynte en hel pasientromrekke å rope om en liten jente som løp rundt i gangene og lo, og kom nærmere og nærmere dem når de var i ferd med å sovne. Neste sykehusrutt er det sykehuset jeg tenker å besøke om jeg får 80.000 abonnenter innen 1. juni 2020, så husk å abonner. Det er selvfølgelig Gamle Lier mentalsykehus, som er det mentalsykehuset vi har her i Norge. Her har det pågått så sykt mye aktivitet opp igjennom de siste årene, og det står her at de har på dette sykehuset, er de kjent for å ha drevet lobotomi. De har brukt pasientene som forsøkskaniner av LSD som medisin for mentalt syke. Og i tillegg har det også blitt drevet elektrosjokkbehandling for dem som da hadde psykiske lidelser. Og beveger du deg nær Gamle Lier mentalsykehus, så kan du føle den tunge stemningen tett på kroppen. Og man merker det har skjedd mye grusomt der. Sykehuset bestod opprinnelig av 12 bygninger, men i senere tid har disse blitt nedlagt. Det er mye av Gamle Lier som har blitt revet, men den gamle delen står fremdeles igjen, og det er den jeg ønsker å besøke. Flere som har dratt dit har opplevd at teknologien slutter å fungere, altså mobil, kameraer, alt, det bare skjøtter ned når de nærmer seg stedet. De har merket aktivitet på bilder som har blitt tatt. Jeg fant blant annet en blogg som heter Linselyst, som dem som har denne bloggen har besøkt Lier mentalsykehus, og det de skriver er, jeg er egentlig ikke superbegeistret for slike steder som har rykte på seg å være full av dårlige vibber og ånder på vandring, men ble overtalt av noen venner til å bli med. Det står, straks vi kom oss ut av bilen og var på vei inn til bygning A, merket vi en temmelig spesiell stemning. Du trenger ikke å være synsk medium for å kjenne dette på kroppen. Det kommer som kastet over deg. Det er egentlig helt utrolig å tenke på at det fremdeles er fullt i drift, fordi at det er en del av Lier mentalsykehus som fremdeles er i drift. Men mange står tomme og er da nedlagt, og har vært det siden midten av 1980-tallet. Det står også her at det er rimelig forfallent og stygt inndørs, og stemningen er helt grusom. Hun som har denne bloggen, hun eller han, forteller også at ja, bekrefter at kamera begynner å krungle. Når de skal ta bildet, så er de helt uklare, blurry, blitsen fungerer ikke, batteriene bare dør. På Gamle Lier mentalsykehus så kan du fremdeles finne senger, du kan finne utstyret de brukte på pasientene. Det er ingenting som på en måte er tatt ut derfra. Så det er jo det som gjør det enda eklere, at på en måte alle sykehusgreiene fremdeles er der. Det gjør jo viben enda eklere. Det fanges opp orbs på bilder, fanges opp ånder. Folk har også fått skikkelser på bilder, og det her er i Norge, altså. Og det står at de som er på jakt etter spenning kan jo absolutt dra dit, men at det er på en måte ikke noe til å anbefale, fordi ja, du skal jo ikke messe med sånne ting. Men jeg holder mitt ord, og om jeg får 80.000 innen 1. juni 2020, så skal jeg dra dit med to andre youtubere. Det er et sted jeg har tenkt på å dra til, men har kviet meg veldig for jeg synes det virker så sykt ekkelt. Det ekleste stedet jeg har vært, det var under kirkegården i Oslo, og til dere som ikke har fått med dere den videoen, så sjekk den ut, fordi jeg tuller ikke når jeg sier det, men jeg har vært på mange hjemmesøkte steder, Akershus festning, jeg har vært på diverse hoteller rundt om i Oslo overalt, men aldri vært så redd som hva jeg var da jeg var under kirkegården i Oslo. Så jeg tror at Gamle Lier mentalsykehus kan bli en lignende opplevelse. Jeg gruer meg veldig, og håper dere synes det var spennende å høre om disse historiene. Psykiatriske sykehus er noe jeg synes er kjempeekkelt og skummelt, og det er så mye forferdelig historie. Så om dere vil jeg skal lage en del 2, så gi dagens video en tommel opp. Husk å kommentere hva dere vil se i Uforklarlig-serien her på YouTube. Nå er jeg for fullt i gang igjen, som sagt, og så har kommet så mye spennende innhold for dere fremover, så det er bare å glede seg. Og ellers så håper jeg dere får en fantastisk dag videre. Husk å abonner på kanalen, gi den en tommel opp og kommenter, da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video. Ha det!
Ha det!